I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been... Hei hei folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis dere bare ser på før, så heter jeg Alexander, og velkommen til Alexander sin YouTube-kanal. I dagens video så blir det en vlogg, en hverdagsvlogg. Jeg sa vel at forrige vlogg skulle være bare 3-4 dager, men så varte det faktisk en uke, men jeg kalte den fortsatt en hverdagsvlogg. For jeg vlogger egentlig ikke hver dag egentlig, men jeg vil si det. Så i dag er det da lørdag, jeg avslutter nettopp forrige vlogg, klokka er da 13.52, lørdag 22. januar. Jeg føler januar har gått så jævla sakte, jeg føler januar og februar er det verste måned. Mars, jo fint, april, og så jeg føler når april kommer så er livet mitt på topp. Det var hvertfall i fjor, de beste månedene i fjor var faktisk fra april frem til sommeren. Og jeg var liksom mye med folk, og hang, jeg var på fester, og sånne ting. Så det er det, men det som... Altså, jeg er rett inn i øynene. Det jeg liksom tenker på nå er, jeg kan jo egentlig søke skole til høsten. Jeg kommer til å søke skole, men det er litt sånn, det er litt rart at nå har jeg hatt et halvt år i et... Eller friår i et halvt år. Så det er litt sånn, det blir litt sånn litt rart å komme på skole igjen og på skolebenk igjen, men det blir faktisk litt deilig å bli ferdig med skolen, og jeg kan være lærling. For det er litt sånn, gleder meg mye mest nå, det er å bli ferdig med skolen, sånn, jeg er ferdig med VG1 og sånn, det var i fjor, men jeg mangler bare VG2, fordi jeg tok ikke med følelse, på grunn av helsa min, liksom. Så neste høsten så skal jeg begynne på skole igjen. Siste året. På videoene. Og med samtidig så er jeg ferdig med skole for mitt liv. Se hvor fint lys det er nå. Nå kom skole. Fy faen. Men, og helt klart, jeg blir så bedre humør når sola kommer. Når sola kommer så er lyset her helt nydelig. Men det jeg skulle si, folkens, det er at det kanskje blir rart å begynne på skole igjen til høsten. Men jeg gleder meg veldig mye. Gleder meg egentlig til å bli ferdig med første, andre året på videoene. Og jeg vet ikke om jeg skal studere videre, det vet jeg ikke. Men vi får se, kanskje jeg tar en fagskole eller noe sånt. Men jeg blir nå, etter jeg er ferdig med lesetid, så blir jeg litt sånn utdannet. Så barn og ungdomsarbeider. Så på en måte så får jeg en utdanning. Men nå er klokka 14 minutter. Nå sendte jeg meg en morgenmelding. Normalt kjører jeg sikkert karantene, fordi jeg kjører. Men det planen min er nå, folkens. Det er at jeg skal da hente litt kjøttdeig, og så er det liksom litt tidlig middag, tenkte jeg. For jeg er liksom... Men fy faen, det lyser da, ja. Altså, det er så bra! Så vet du hva, jeg tror jeg skal se på lyset her, liksom. Så jeg tenkte å ta min gåtur snart. Må ta litt kjøttdeig og sånt. Så det er egentlig det. Så her har dere vært. Jeg skal ikke spille meg, for det orker jeg ikke i dag. Nei, jeg vet at hun mistet på klister litt. Så jeg tenkte å vise deg litt dagens antrekk. Boots fra Showday. Veldig sånn chunky boots. Liker å ha sånne chunky boots på vinter og på våren. Og en bare riktig strikkegenser fra Monki. Og en sånn der skjortejakke, veldig bare en skjortejakke fra Stradivarius. Og det er litt sånn, det er sånn antrekk jeg liker å gå med det siste. Så jeg kan se hvor mange grader jeg er ute. Så ja, man gjør det på hvor jeg får inspirasjon til å kle meg og sånt. Og jeg vil anbefale å gå inn på Pinterest og skrive winter outfit og sånt, så får jeg massevis av inspirasjon i hva jeg kan ha på meg. Så dette er veldig sånn chill antrekk. Og så starter jeg på veska. Bare har egentlig alt. Og så starter jeg på en podcast. Eller musikk. Jeg får se. Så jeg starter på å lage så mye på butikken. Men jeg vet at jeg syker baller. Så jeg tror jeg kan ha litt heller et mathål. Da. Når jeg kommer hjem. Told me that I always had to be good. The big could always be problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play it again.
Hei, så nå klokka 15.16. Jeg har vært borte nå en stimeter til en tur fra butikken også, en lengre tur. Men jeg sitter bare to ting nå. Jeg tenkte å lage meg litt taco etterpå. Ja, skjøtta meg bare tine litt. Men jeg kjente i hvert fall taco krydder mild. Så ja, det kjøper jeg i hvert fall. Og så risgrøt. Jeg har fortsatt spist risgrøt, fordi... Altså, fjorden til risgrøt. Den er god, altså. Jeg tar ikke på meg smør, for jeg er ikke så glad i smør. Sånn, og dere vet det, så det var egentlig det jeg kjøpte. Nå så tror jeg at jeg ser litt på... Kanskje en serie eller YouTube. Ja, jeg får se. Hei, hei, folkens. I dag er det mandag. Hvis jeg vil med meg noen ganger, at jeg var på butikken og sånn. Og så sa jeg litt på Rådebank. Og da liksom, lar vi bare ta på til familien og sånn når du kommer fra hytta. I dag er det mandag. Siste uke, sånn hele uke i januar. Og jeg føler det har gått så fort. Planen denne uka her er... Jeg må planlegge brødet min i dag nå, tenkte jeg nå. Så ser jeg på YouTube, fordi det trengs. I dag er formen liksom... dritt. Men så ble det så bare kvalm. Sånn. Prøvde å spise. Det var ikke bedre. Ikke noe te, men ja. Denne uka har jeg gledet meg så sykt mye, fordi på fredag så er jeg ute og spise med noen venninner av meg. Og ja, det er vel... Ok. Og nå... Altså, fy faen, det er så... Vi har løst jo ikke bare en nyttårsshow sammen med alle venninne av oss. Men så ble det at jeg kom til henne, men vi møtte da på kvelden, så møtte vi en annen venninne av oss, og kompisen vår da. Så jeg, i min venninne, så har jeg bare møtt to, i min venninne, to personer, to venninner, på nyttårsaften, og to, de siste, to av andre, har jeg ikke møtt den siden Halloween, og det må være oktober. Så jeg håper i februar blir litt bedre. Januar har ikke vært så det beste måned for meg. Forrige uke så var det egentlig ikke beste måned for meg egentlig. Det skjedde så mye forrige uke at jeg var liksom... Ja, jeg var egentlig deppa generelt, som dere vet det. Men jeg vil at denne uka skal bli mye bedre, forhåpentligvis. Og så må jeg filme... to videoer denne uka her. Jeg burde jo legge en bilde på Insta for deg, og en Instagram-post, en Instagram-bilde. Men sånn er det når jeg har det dritt i en drittperiode, så... Jeg er ikke så aktiv på mine sosiale medier, da er det bare TikTok. Men jeg har tatt masse bilder til Instagram. Det har jeg. Så må jeg filme noen wheel-stil. Instagram også. Denne uka her. Den til filmen vil vise i morgen jeg kan poste ut. Så ja, nei, jeg er dritskript i dag, så står det å være en liten trenesøkt. Jeg må filme noen togklipp til en video som jeg må filme intro og outro selv. For den står lys på tirsdag eller onsdag, jeg får se. Vi får se om da, hvordan dagen min blir, eller det der, jeg får se det. Men jeg skal prøve å vlogge så mye mulig denne uka også. Jeg vil bare si at jeg tenkte på det, at en gang i måneden så kan jeg lage en ukes vlogg, og resten av vloggene så blir det varme vlogger. Det begynner vel til å få noen uker siden så postet jeg en ukes vlogg, men neste uke vlogg blir vel sånn midten av februar eller noe sånt, når jeg vet. Altså, i de siste dagene så har jeg vært tørre av å vlogge, men ja, i dag er det i hvert fall tirsdag da. Ja, jeg får fortsatt tirsdag. Nei, men jeg har redigert en video. Så på til senere dag, og jeg så selvfølgelig dårlig natt, så jeg er stuptrøtt. Helt sånn smitt meg. Jeg skal ta og filme litt sånn til TikTok, og filme Reel på min Instagram. Så nå har jeg satt inn til å legge ut en bilde av min Instagram. Og jeg stod på en klokka sånn halv åtte i skjentler, var litt på TikTok og sånne ting. Men jeg hadde veldig dårlig vannet. Og så vet du hva, du bare sov i en time. Klokka var litt sånn... halv ni ish, så var vi i hvert fall en time, og så glemte jeg å skru opp PC-en min. Så da hørte jeg at Annie ringte meg på FaceTime, så da ble jeg vekket av det. Og nå har jeg satt opp på TikTok og spist frokost resten av taco. Men jeg får se hva som kjører i stedet for noen kantet, og jeg tenkte å filme en sminkvideo til TikTok, for det har noen spurt, så det skal jeg gjøre. Og ja, så hvis dere vil at jeg skal vise dere med opptatt sminkerutine på Instagram, jeg har filmet en video på YouTube, men jeg har ikke postet den helt ennå.
Den poster jeg vel sånn, kanskje en gang i februar eller sånt, sånn at dere vet det. Dagens antrekk, folkens! Ja, dette er det veldig blått antrekk. Ja, så dagens antrekk, det er veldig blått. Men ja, nå i det siste så har jeg vært veldig glad i blått. Ja, dette er Mowgli-sen her fra Gina. Min favoritt Mowgli må være fra Gina. Jeg burde egentlig kjøpe en ny Mowgli, men mine farger begynner å bli korte. Og så denne genseren her, det er veldig fin. Ja, den genseren her fikk jeg i hvert fall til jul, og den er veldig fin, den er fra H&M. Så hvis du er på H&M, kjøp den, den er dritfin, litt kropt. Denne buksen her er veldig fin. Dette har vært antrekken til det siste. Her har vært gens i dag, er onsdag. Klokka er 10.45, jeg har så sykt dårlig med alt sånn. Jeg lå bare i 5 timer i natt, og jeg er litt utslitt. Jeg sto opp 8. Jeg måtte ligge i serien noen timer, fordi ja, nå er jeg med hudpleietidene. Nå tar jeg vitaminserummet. Jeg skulle egentlig si at jeg skulle snakke om vitaminserummet. Fordi nå har jeg testet det i en uke. Det var en uke nå. Og huden min var veldig ille på en uke siden. Jeg føler at vitamin C-serum fra Nakomi har reddet seg i huden min. Nakomi får du dessverre ikke kjøpt da i Norge, men vitamin C er så verdt å ha i hudpleierrutiner. Vi har liksom vitamin C og rett bord har vært veldig hjelp hos oss. Det starter på ny hodetidskrev. Det er den samme, den sitter. Den holiday, men den ble tom i år. Så da skal jeg teste City. Jeg hører at jeg brukte den holiday. Jeg gjorde den sminka veldig, veldig fin. Og den fotestrømmen her, jeg hadde anbefalen, fordi det er veldig viktig å bruke solkrem. Når jeg fikk så dårlig hud, så merket jeg skikkelig på når jeg brukte solkrem og ikke. Man burde bruke solkrem egentlig på meste hver dag. Så har jeg her og dette. Ikke ta for mye, for da blir det veldig rannet. Da er det ikke veldig fint sånn. Men det var god. Helt til noe. Eller jeg liker å kalle det UEV-krem. Dette er med matcha til ekstrakt. Peach flavor. Ja, for den her var med hyaluronsyre. Så fælt lønner. Så, og den er dritfint å bruke smink og sånt. Men som sagt, jeg vil si at disse produktene her er veldig fint sammen da. Så hvis du kanskje vet om du skal bruke C-serum for min hud, så funker det. Bruker jeg hver dag, for det er ikke så sterkt. For eksempel retinol er mye sterkere. Så det har jeg brukt hver dag. Jeg har merket skikkelig på huden min. Men jeg har ikke blandet noe med andre syre og sånt. Fordi jeg føler i sommer så testet jeg den ut. Og så blander jeg med syre, og da klikker huden min egentlig. Nå så er den veldig, veldig fin. Men jeg vil bare si at i går kveld så hadde jeg en ramme kveld egentlig. Jeg fikk metabolita, gråt veldig mye, og jeg er mine kanaler, så er jeg liksom mer også aktiv på første. Og jeg liker også å være ærlig med dere, for det er egentlig det viktigste for meg. Jeg er ærlig med dere, jeg har vært kronisk syk i en del år nå. Nå begynner det sånn, det er 12 år tror jeg, det begynner vel å si nå. Over 12 år egentlig. Så jeg har vært ærlig med dere, og jeg vil også være med dere at ja, jeg har vært med dere å vise huden min før, ja. Og nå er det liksom, nå er det glatt på at nupper, men nå er huden min så fin og glatt, og det liker vi. Men jeg har hatt en greie med gutt av og på nå, i det siste. Jeg ser jo om ikke noen enda, for jeg tror ikke han vil heller, og det skjønner jeg veldig. Ja, jeg fant ut at jeg er veldig, ikke hyggelig mer inn til meg i år. Jeg vil ikke gå inn på det, for det er liksom privatlivet mitt. Men jeg vil være liksom ærlig med dere. Når jeg har det rett, så sier jeg alltid. Nei, men den melden som gjorde meg skikkelig lei meg, at jeg fikk kjærlighetssorg. Så jeg hadde ikke kjærlighetssorg, jeg har fortsatt kjærlighetssorg, jeg har fortsatt lei meg litt sånn. Jeg gråt en del, at det går ikke an. Jeg la i hvert fall TikTok om det. Så hvis du følger meg, så må jeg sånn, så da følger meg på TikTok. Pappa er egentlig sykemeldt. Åh, det var fin sol her. Men pappa er egentlig sykemeldt. Nå har jeg vært for en måte en operasjon og sånt. Jeg har sikkert sikkert 2 måneder da. I hvert fall. Men han dro nok til en kompis av han. Så jeg er alene hjemme nå. Som dere vet det, så har jeg kjæresten og... Men jeg prøver så godt ut av det. Jeg sminker meg, og jeg gidder ikke sminke meg i dag.
Jeg skulle egentlig møte ut han i dag, det derfor, ja, men det gidder jeg ikke noe etter det han gjorde meg i går. Så det droppet jeg, så da sminker jeg meg ikke i det hele tatt. I morgen så sminker jeg meg frem og filmer til filmer min hverdagsrutine, eller min sminkerunde på TikTok, så filmer jeg den, men det ble ikke noe bra egentlig. Og på ferie så spiser jeg med noen venner, og det er jeg glad for hvis, altså hvis ikke hadde gjort det på fredag, når jeg ikke gjør det på fredag, hadde ikke gjort det på fredag, så tror jeg hadde vært så sykt lei meg hele helga. Og jeg kan liksom ikke dra til Amalie for min karantene og sånt. Så veldig glad til jeg og mine venner så ut og spiser. Jeg er så trøtt, det er sånn lite, jeg tror jeg må legge meg en gang til, og jeg bringer meg høyne. Men nå kan dere se på huden min sånn i dagslig. Som dere ser så har jeg liksom R her på litt inne. Huden er mye bedre nå, fordi de som har fulgt med lenge på kanalen min en del år nå, så har huden vært veldig ille. Og dette er det beste jeg har nå. Nå er det bare R. Og jeg følger det vitamin C-serumet her. Jeg bruker det vitamin C-serumet på morgenen. Og det er veldig viktig når du bruker syre sånn generelt. Jeg tester masse forskjellige solkremer til tider, men den fra Nakamis føler jeg best for meg, men jeg har hørt også ja, noen andre. Så den synes jeg er den beste om min hud, hvertfall. Ja, jeg testet ut Cosmica. Den var ikke så glad i huden min. Ikke på kroppen, likte jeg veldig godt på alt hit. Jeg likte ikke det helt i det hele tatt. Men nå tenkte jeg selv på bloggerne, eller litt på YouTube, jeg får se. I dag har jeg planen å rigge litt noen videoer, poste en video. Jeg skulle poste videoer da, men det droppet jeg fra veldig bra meg selv i går. Så det er ikke det. Hei, nå er det lenge siden jeg har oppsatt dere nå. Men nå er, ja, nå skal jeg ta en liten treningsøkt. Jeg prøver å trene på mandag, onsdag og fredag. Forrige uke så trente jeg bare på mandag og torsdag. Så jeg var litt dårlig på det, men ja. Før jeg får spørsmål hvor treningssettet mitt er, for det er fra Stradivarius kjøpt i sommer, og det er min favoritt. Treningssett. Borste, jeg har fått noen spørsmål. Det ser veldig høy ut. Ja, jeg ser sykt høy ut. Men egentlig så er jeg ikke så høy. Jeg er 1,64, men det kan se ut at jeg er veldig høyere det. Fordi jeg har veldig lange bein og veldig lav år. Som den dere vet, så ikke jeg blir så hvis dere smøter på gata eller noe sånt. Og så må jeg ha på meg rynlyser fordi det er lys. Så er livet til en innoffentlig person. Og man gjør på hva treningsprogram jeg bruker. Jeg er ikke en treningsprogram, men jeg liker vel på mer Reif. Og hun har veldig fine treningsvideoer, så om du liker å studere en styrke hjemme, så vil jeg faktisk anbefale henne det. Jeg tenkte jeg kan sette det opp her, kanskje et snart. For jeg tenkte å trene. Yep. I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so low. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you been sitting there with me? I know that. Torsdag holdt på å si fredag, men det er ikke fredag. Nå tar jeg meg ikke det. Jeg stod veldig tidlig opp i dag, og jeg var egentlig trøtt. Så var jeg så trøtt at, nei, sykt at jeg var så sykt. Men i år så trente jeg, og rommet er rotet. Sett på radioen i episoden, så kommer jeg til å være sykt seriøst. Men ja, denne bloggen her føler jeg har vært bevisst alt, liksom. Jeg snakket litt med dere om at jeg ikke har vært så bra, tror jeg. Ja, det har jeg. Så ja. I dag så tenkte jeg å filme litt som konte til mine plattformer. TikTok, Instagram og YouTube. For i morgen så er jeg planlagt å gjøre det i morgen, men jeg pleier å gjøre det på fredager. Men jeg står ute med venner i morgen. Og jeg føler det før jeg må, så må jeg dusje. Jeg må sminke meg. Jeg må legge Instagram-bildet, eller reel da. Så da så må jeg filme masse reel, sånn jeg har det. Jeg tror jeg har liksom planlagt litt, hvertfall. Så jeg er så trøtt. Måtte stå opp før 9, sånn at jeg kunne få fast i min ansikt, for etter klokka 9 så hadde jeg ikke vann fra 12. Og da klokka 11.52, jeg bytte bare forresten.
inspirere barnet. Men det skulle fram til med denne klippet her, det at jeg tenkte å avslutte denne vloggen her. Jeg må se at jeg må lade kamera for at jeg får spilt noen videoer etterpå. Og så kom jeg rundt i februar. Jeg tenker meg om dette her den første vloggen i februar. Ja, senere i februar så kommer jeg til å spille en ukesvlogg, for sånn sagt, jeg tror jeg husker om jeg sa det denne vloggen her eller forrige, at jeg kommer til å spille en ukesvlogg en gang i måneden. I hvert fall, minst. Sånn at dere vet det. I dag er det dritskriften her. Og jeg skal spille i videoer, ta bilder. Jeg er ikke så glad å ta bilder ute når det er vinter og kaldt. I hvert fall ikke alene. Men ikke i dag, dessverre er fordi var det på skole og sånt. Men ja, jeg vil bare si før man kommer Instagram, der er man aktiv og sånt. I dag lager jeg bilder, får mange respons på det bildet der. De fleste bildene jeg tar er med det kameraet her, så det er veldig bra kvalitet og sånt, synes jeg. Men jeg vil så gjøre noe annet. Eller jeg filmer også reels med kameraet mitt, men nå må jeg eksportere. Jeg kan eksportere klippene til mobilen med en gang, så det er jo pluss. Vi snakkes i neste video, som er neste uke. Ha det! No, I ain't giving you up now. Choose a roller coaster.